Da er vi på Bergen Open, eller vi er helt feil, for Ola sitter hjemme. Bergen Open er ferdig spilt. Jeg kom på femteplass, mens vinner ble Peter Lunde. Han har vi fått med oss her, og skal fortelle oss hva han kaster av frisbeer. Du kan egentlig bare sette i gang, Peter, og gratulere med seier. Takk for det. Vi kan jo starte med putter. Til driving bruker jeg litt forskjellig. Jeg bruker en Staravia driver. Maxvekt. For det meste er egentlig alt i bagen min maxvekt. Denne bruker jeg til sånn ganske rette kast som har en liten fade på slutten. Jeg har en Pro Pig som jeg bruker til ganske overstabile kast, eller til ting som må venstre, korte kast, motvind og sånne ting. Så har jeg en KC-pro aviar som jeg bruker til litt rettere kast som har en ganske minimal fade på slutten. Har en Nova som jeg egentlig bruker til langputter, eller ganske rette innspill og drives. Kan egentlig bruke til Heiser innspill eller Enhite innspill. Gjør det meste. Så har jeg en veldig slitt KC-pro aviar som jeg bruker til turnovers og ja, de forskjellige quickshots. Hovedputteren min er en classic aviar. Ganske stiv og Argos grep i hånda mi. Jeg er pushputter, så det går ganske rett og fint. For midranger har vi KC-rock. Har tre i baggen. En ny en, overstabil. Har en som jeg kaller knekke. Så den var rett. Så har jeg en som går ganske rett og har en høyre slutt. Ja, og så har jeg en G-Star Rock 3 som faktisk er denne er faktisk ganske flippy, så jeg bruker til ganske rett framkast. Litt nice. Sist, men ikke minst, på midranger har jeg en Star Mako 3. Den bruker jeg til ganske lange anhalter som ikke må komme ut av busen. Fairway drivers har jeg tre T-bird. Har to Star. Denne går ganske rett fram. Bruker den til tunnel shots og kassen må gå rett, og slutte rett. Så har jeg en kill, Star T-bird. Den har brukt til ganske rett kast, men har en litt større fade. Champion T-bird. Den har brukt til ganske rette til understabil kast. Ja, veldig fin her i baggen. Har en Firebird. Den bruker jeg mye til forehand-innspill og spike-icers. Veldig god disk man kan bruke egentlig i alle slags forhold. Jeg liker den veldig godt. Jeg bruker den veldig mye. På distansedrivere har jeg... Hvor mange er det da? Jeg har 6 distrivere. Vi begynner med... Har en Eco-distriver. Den er faktisk 168 gram, så litt lett vekt, ganske dummy. Jeg bruker på lengstkassen mine. Jeg har hivet den over 150 meter, så ganske, når det ikke er så mye vind og ganske åpen, så kommer den her ut av veggen. Jeg har denne. Denne bruker jeg til ganske lange forehandkast, eller turnovers, eller rullere. Jeg har denne distrøren her. Den er egentlig sånn, den går rett fram. Den bruker den veldig mye. Den
går rett og slutter rett. Så bruker han også litt high flip. Og linja veldig fint. Ja, jeg har en til destroyer. Denne litt mer overstabil, men har en ganske god rett I starten. Har en liten fade. Bruker også den litt forehand, eller forehand hyzer og sånne ting, hvis det litt mer fin. Ja, jeg har to destroyer til. Det har denne, som begynt å bli litt flippy nå. Den flipper opp, går rett, og har en god fade på slutten. Holder svitt opp I motvind. Ja, jeg har denne her. Det mest overstabil destroyer. Den bruker jeg til motvind og heisekast. Det en veldig fin destroyer som jeg bruker ganske mye. Det var egentlig det. Takk for at dere så på.